样子，我爱抱。Boom!Fearful. Åh, tiden da. Helvete. Det var tiden da. Det er på røya. For langt hold, ja, men jeg så den. Hva er det? Jeg vet da faen. Nei. Faen, ja. Faen. Jeg får glemt å være her. Ja, bare rå nå.
fint å se. Ok, der skruer den til høyre. Kanskje kommer tilbake. Skal vi hit igjennom. Ja, jeg tror det! Jeg vet ikke! Ja, han gjorde det. Jeg ser ikke noe fjær her da. Jeg ser ikke noe fjær her. Hva har du skyttet på? Ja, faen ass, den var. Hva gjør du også? Jeg så den så vidt, ja. Var det tatt? Ganske så tatt, ja. Og så fløy den nedover her.